Sallu ala al-Habib sallallahu ta'ala ala Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Mine kjære islamske brødre og tilskuere av sosiale medier. Akkurat nå befinner utrolig mange islamske brødre fra hele verden og lokale i Pakistan seg i Jama Masjid Memon i Karachi i anledningen Isale Sawab Ijtima for moren til en av de hovedansvarlige Dawat Islam i Rukn Shura Haji Abdul Habib Attari Sallamahul Bari. Måtte Allah Rabbul Alamin gi alle oss muligheten til å tjenestegjøre våre foreldre. Mine kjære islamske brødre, jeg vil bare nevne en hadis, den som forteller hvor viktig det er å adlyde sine foreldre. I så fall sin hellige profeten sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, et sted der hvor sahaba ikram alim ridwan og forsamlet Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sier: Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri. Skal jeg fortelle dere om den største blant de store syndene? Etter å ha sagt det 3 ganger, hva sier den hellige profeten sallallahu ta'ala alaihi wa sallam? Han sier al-ishraku billah, å sette noen ved siden av Allah Rabbul Alamin, og det å være frekk eller vanskelig for sine foreldre. Den nærmeste meningen av en hadis. Mine kjære islamske brødre, i dag deltok vi en ijtima for Isale Sawab for moren til en islamsk personlighet som forlot denne verden. Her er det muslimske brødre overalt. Ulama og mashaykh fra arabiske verden og andre steder deltar i denne forsamlingen, nettopp for å gjøre Isale Sawab for moren til denne personligheten. Mine kjære islamske brødre og tilskuere av sosiale medier, de av oss som har våre foreldre levende, måtte vi få tawfiq til å tjenestegjøre dem. Bli en del av Dawat Islami, slik at vi også kan lære hvordan vi skal tjenestegjøre våre foreldre. Dette er dagens beskjed. Måtte Allah gi oss tawfiq til å handle på denne. Sallu ala al-Habib sallallahu ta'ala ala Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.